Kan vi måle alt dette i penger? Nei. Og jeg tror ikke vi kan måle noe av det aller viktigste vi gjør, nemlig å si at alle i dette landet har lik verdi, og at tilliten i vårt samfunn er avhengig av at vi har lik verdi og ikke en pengemessig verdi. Selvfølgelig bruker vi stipulerte tall på verdien av et menneskeliv og sånt, men jeg tror samfunnssammenholdet i dette landet her dreier seg om at vi alle har lik verdi, og at vi faktisk redder de livene vi kan redde, og at helse går først i sånne situasjoner. Og så tror jeg at våre barn etterpå kommer til å takke oss for å gi et samfunn som faktisk har med seg de verdiene videre.